For oppgave 1G, øving 3. Og oppgave 1 går ut på, det den tusenoppgaven, der vi ser på at det sannsynligheten for at det snør de forskjellige dagene i påska, dag 1, 2 og 3. Og i den sammenheng så skulle vi i oppgave G for Gunnar finne følgende spørsmål. Det det siste oppgaven. Nemlig anta det der, finn sannsynligheten for at det snør alle tre dagene på rad. Sannsynligheten for at det snør dag 1 og dag 2 og dag 3. Altså, vi skal finne P av at det snør dag 1 og snør dag 2 og snør dag 3. Det det vi skal finne. Her har vi oppgitt denne sannsynligheten med dag nummer 3 først. Og her skal vi bruke multiplikasjonssetninger for at vi vet en del betinget sannsynligheter og sannsynligheter som vi regnet opp i oppgaven før og som var oppgitt. Men siden vi har treeren her først, så har jeg lyst til å skrive om den her på følgende måte. At det her jo samme som S3 og S2 og S1. Og hvorfor dette lov? For at det snør dag 1, 2, 3. Det jo samme som at det snør dag 3, 2, 1. For og, hva kom ut av til? Vi har lov å bytte rekkefølgen på og. For det var bare én ting vi ikke lov å bytte rekkefølgen på i vårt kurs, nemlig Bayes lov, eller gitt at. Den ikke kommutativ. Men og en kommutativ av samme grunn som at 7 ganger 3, eller 3 ganger 7, og det samme med pluss og deling og sånne ting, så spiller ikke rekkefølgen noen rolle. Men her spiller ikke rekkefølgen noen rolle heller når vi har og. Eller. Så spiller ikke rekkefølgen noe. Så her har vi lov. Og grunnen til at vi gjorde det her, motivasjonen for den omskrivingen her, det faktum at vi får oppgitt at dag 3 gitt at den kommer først. For da kan vi bruke multiplikasjonssetninga på denne, og multiplikasjonssetninga på denne, hvis vi tar opp det oversiktsformel som dere fikk av med tidligere i dag, så ser vi der at det her jo multiplikasjonssetninga, den ser sånn ut. Så hvis vi da lar den karen der være vår A, og den der bare en sammensatt begivenhet, som vi kaller Bjørnar, og den Bjørnar-begivenheten bare en sammensatt begivenhet av to andre begivenheter. Men det fortsatt lov, for da kan vi bruke multiplikasjonssetninga. Og da skriver vi mult her for å vise det faktum at overgangen derifra til dit multiplikasjonssetninga som sier at en og-sannsynlighet mellom A og B samme som betinget sannsynligheten AB. Og hva vår A her? Det jo S3 gitt at Bjørnar. Og Bjørnar det hele sammensatte begivenheten der. Nemlig S2 og S1. Gange P av hva skal stå her? P av B, ja, som altså den saken der. S2 og S1. For den der noe oppgitt, ser vi. Den var jo oppgitt her til å være like 0,6, var det ikke det? Det var oppgitt i oppgaven. Så den 0,6. Så nå har vi funnet at den der lik den der. Men den jo ukjent. Så den må vi finne. Og derfor så skrev vi i fotnoten at vi kan bruke multiplikasjonssetninga en gang til. For det her jo bare en og-sannsynlighet. Og en og-sannsynlighet jo gitt ved det her. Multsetning en gang til gir at
P av S2 og S1, det er jo det samme som ok, da blir det her vår A og det her vår B. Da blir det P av A som er den gitt P av B som er den andre ganger P av B og B'en er denne. Men den kjenner vi jo, for den var fra en annen oppgave tidligere. For den her, den tror vi fant ut tidligere i oppgave av 0,4, stemmer ikke det? Det gjorde vi i en tidligere oppgave. Og den der da? Har vi den, eller? Ja, den var faktisk en av dem som var oppgitt her på første siden. Så det er en sjettedel. Så det vi nå gjør, nå har vi funnet at den ågen der er jo gitt ved dette. Så nå tar vi denne og putter inn dit. Og da får vi, den der må vi bare skrive opp en gang til, S3 gitt S2 og S1 gange. Og i stedet for den der, så har vi funnet at den ågen der, den er jo lik disse to karene. Og det blir P av S2 gitt S1 ganger P av S1. Og nå har vi bare kjente størrelser, for denne her er jo 0,6. Denne der, den er jo 0,4, den fant vi i tidligere oppgave. Og denne der, P av S1, var jo oppgitt til en sjettedel. Sett inn disse her, og får kalkis. 0,04. Med andre ord, det vi har gjort her, er å bruke multiplikasjonssetninga to ganger. Første gangen bruker vi her, og andre gangen bruker vi her. Dette er gang nummer to, om du vil da. Så vi bruker multiplikasjonssetninga to ganger for å finne ut dette her. Det er det ene vanskelige steget. Det andre vanskelige steget er å bruke det her og snu om på rekkefølgen. For vi har lov å snu om på rekkefølgen på og. Det har vi lov å snu om på. Og grunnen til at vi skjønte at det var lurt er det at vi ønsker å få treeren først. For det var denne sannsynligheten som var oppgitt. Så vi har en oppgitt sannsynlighet på 0,6, der treeren var først. Og siden treeren var først, jo, og vi skal bruke multiplikasjonssetninga, da er det kanskje lurt å snu om for å få treeren først her. Slik at treeren kommer dit, for den kjenner vi.